Nå er vi på Grimerud, og her er Ungdom i oppdrag sin base. Og vi skal møte et fantastisk par som vi er så glad i. Kristine og Alexander Knudsen. Og det som er så gøy med de har 5 barn. Tenk deg det. Det er så utrolig beundringsverdig. Så nå skal vi ha et lite intervju med de, og få noen tips til hvordan leve som en kristen familie. Og det her er en del av vår intervjuserie, hvordan leve som en kristen familie. Og hvis du ikke har sett de andre intervjuene, så legger vi en link til det ned under videoen her, så du kan få med deg de også. Vi intervjuer forskjellige familier om hvordan leve som en kristen familie, for at vi sammen kan gi hverandre inspirasjon til hverdagen med Jesus i familien. Kristine og Alexander Knudsen, vi er så takknemlige for å få være her sammen med de. Så har dere lyst til å fortelle litt om dere selv, hvor mange barn dere har, og hvilken alder det er på barna og sånn? Vi har 5 barn. Mm-hmm. Ja, vi har 4 jenter og 1 gutt. Så eldste er 15, Rebecca, og så har vi Miriam som er 13. Mm-hmm. Og så har vi Rakel Emilie på 9 år. Markus blir snart 8. Og Sara Lene, minste, på 5. Wow. Utrolig herlig. Herlig gjeng. Hva tenker dere da? Hvordan leve som en kristen familie? Hva er det som dere følte at Gud har lagt på deres hjerte i forhold til det med å leve sammen som en kristen familie? Ja, det er et godt spørsmål. Det er jo ting som har utviklet seg over tid også. Mm. Så det er nok kanskje andre ting vi er opptatt av i dag, eller kanskje har fokus på, enn vi hadde for 10 år siden, for eksempel. Mm. Og det er jo en utfordring å leve som en kristen familie med et sånt spenn i alder på barna. Ja. Så det opplever vi jo som utfordrende, men også spennende å få dra med hele familien. Da. Mm. Men hvordan vi gjør det konkret? Ja, ja. Vi tar gjerne imot noen hverdagstips. Hverdagstips? Ja. Ja, nei, det er jo full fart da, i en familie, ja. Så i hvert fall det vi har funnet ut er at det er å gjøre ting om morgenen, ja. Og starte dagen i lag, har vi forsøkt egentlig så lenge vi har hatt barn, på litt på ulike måter, men i hvert fall å starte med gjerne å lese litt fra en barnebibel, og be i lag før vi starter dagen. Mm. Og det klarer dere å få til når alle skal ut på skole og forskjellige ting og tang? Er det rundt frokostbordet? Hvordan ser det ut liksom sånn praktisk? Mm, det er jo av og til det kan være mer utfordrende enn andre morgener, men vi har veldig sånn, vi har vel tro på det med å ha litt gode rutiner da. Vi trenger litt struktur for at vi skal klare å samle oss sammen som familie. Mm. Så trenger vi mye mer struktur nå og rutiner enn vi trengte når vi bare hadde de 2 eldste når de var liten. Da gjorde vi ting kanskje annerledes enn det vi gjør i dag da. Mm. Men vi har satt av et visst tidspunkt hver morgen, at da skal vi være oppe til frokost, og så leser vi Bibel sammen. Vi skal starte dagen med det og bønn, da. Ja. Vi opplever det at når vi klarer å starte dagen sammen med hverandre og med Gud, da, da blir vi mer ett som familie. Vi merker det selv at det gjør noe med hjertet mitt før jeg går inn i resten av dagen. Ja. Ja, det synes jeg er veldig beundringsverdig. Og det tenker jeg er et bra tips til alle, at hvis dere klarer å gjennomføre det med 5 barn, så tror jeg det er mange som kan klare å gjennomføre det. Men det handler om kanskje å ha litt rutiner, som du sa. At man bestemmer seg for noen ting. Ja. Jeg tenker også det med 5 barn, da, for jeg synes jo det er veldig fascinerende å møte familier med mange barn. Hva tenker dere er viktig å huske på når man har såpass mange barn, da? Hvordan får dere tid til alle og se alle og sånn? Mm. Ja, det er en utfordring det. Ja, vi har, i forhold til det å se alle, sånn, så har vi av og til, i perioder i hvert fall, så har vi noe som heter tid for to. Ja. Det er da en av oss som gjør noe med ett av barna. Ja. Sånn at vi, tid for to da. Og det er ofte noe som de ser frem til og ønsker å ha da. Og det er litt for å se den enkelte og få gode opplevelser og, som med ett og ett av barna da, i hverdagen. Det er sikkert populært. Det er veldig populært. Ja. Hva gjør dere da, for eksempel? Da? Nei, det kan være å gå på McDonald's og kjøpe en is. Ja. Eller det kan være å gå, hvis de trenger å kjøpe noe, så har de av og til gått og kjøpt joggesko med barna, for eksempel, hvis de trenger det. Ja. Ikke alltid å kjøpe sånn fin klær, da sender jeg kanskje Kristine. Ja. Men det kan også bare være å gå på svømmehallen eller gå en liten tur i skogen, bare vi to. Ja. Så det kan egentlig være litt opp til det barnet også, at jeg får lov til å komme med hva
har du lyst til å gjøre? For de er forskjellige. Så det som kan være kjekt for en, det trenger ikke å være noe stas for den andre. Ja. Ja. Så prøv å la dem få lov til å komme med egne ønsker da, innenfor rimelighetens grenser. Ja, det tror jeg er veldig, veldig viktig. At vi har en tid med barna våre. Og så de får kjenne at de er elsket, og at de er spesielle og unike, sånn som de er. Ja. Men jeg har også lyst til å spørre dere om en annen ting. For dere driver jo litt med noe som heter Family Adventures. Kan dere ikke kjapt fortelle litt om det? For det er ikke sikkert alle har hørt om det. Ja, kort fortalt så er Family Adventure en kort misjonstur for familier, eller egentlig for alle generasjoner, på sommeren. Der vi er sammen på treningsleir først noen dager for å bli bedre kjent som team, og for å bruke tid sammen med Gud, og hverandre forberedes på turen, altså det er da 10 dager, ut til et annet land, en annen kultur. Og dette er noe Gud har lagt på hjertet vårt og vist oss det at Gud har velsignet oss så rikelig. Han har gitt oss så mye, og vi tror at det er for en hensikt, en større hensikt, og for at vi skal dele det videre med andre. Da har vi virkelig fått oppleve at når vi reser ut og deler og gir av det Gud har gitt oss, så blir vi så rikt velsignet tilbake. Det er utrolig sprekt da, å ta med hele familien og reise sammen med barna og sånn. Hva som var grunnen til at dere startet med noe sånt? Det var mange grunner til, men det var nok litt, i hvert fall for min del, så var det en opplevelse av at jeg har vokst opp med misjonsundervisning. I hele min oppvekst, og hørt veldig mye om misjon. Men jeg hadde aldri gjort en egen erfaring av det å dele evangeliet i en annen kultur. Så det ble en virkelig aha-opplevelse for meg når jeg gjorde det første gang. Og tenkte at du verden får en forskjell å få lov til å gjøre det som vi har lært. Ja, og da snakket vi om det og kjente at vi har lyst til å ta barna våre med og la dem få lov til å erfare det vi ønsker å lære dem hjemme også. At misjonen handler om å gå til andre kulturer. Så da gjør vi det. Så har jo Gud kalt oss til det, og han har ikke tatt noe forbehold om familie, så vi tenker at det kan familie også gjøre. Og Family Adventure er noe som har stjert, egentlig reiselivbransjen har jo stjert det her all inclusive. Oi. For jeg tenker jo at Family Adventure, det er det virkelig all inclusive. For da får du sol og varme, og så får du lov til å dele evangeliet, og så får du lov til å være i en ny kultur. Det er jo egentlig det som er all inclusive. Wow. Ikke mer enn bare å være på et hotell og spise mat. Utrolig bra sagt. Jeg tenker det her er noe for alle kristne familier, som kjenner at de har lyst til kanskje å bruke sommeren til noe annet. Så er det et kjempebra tips. Så vi tar også skriver en link til der du kan lese litt mer om Family Adventures. Det skriver under videoen her. Så sjekk ut det hvis det kan være noe for din familie. Så tusen takk for at dere stilte opp på intervju. Gud velsigne dere. Og takk for deg som så på. Og så ses vi i neste video.